folkens! I dag er det en veldig fin sommerdag, og vi tenkte å spille inn en liten water challenge til dere. Som et lite forsprang på våren og sommeren og alt det gode vi har å vente. Veldig starting i denne. Det som vi tenkte da, det er at vi har skrevet mange ulike sanger oppi en sånn her boks. Så skal vi trekke de lappene som er i boksen. Så skal vi liksom fylle munnen med vann. Og så skal vi synge, eller vi skal mime, eller nynne den sangen som er på lappen da. Ja, det er kjente sanger. Som jeg tror alle vil kjenne seg igjen i også. Kan du ta det da? Ok, vi klarer dette. Sitter kameraet nærmere når kan de se oss? Ikke det. Nei! Hvilken sang tror du det var? Hvilken sang tror du det var? Get lucky, folkens! Helt riktig, jeg visste at du hadde det på hjertet. Ok, du skal klare. Ok, hvilken sang var det? Hey brother! Hey brother, alle sammen. Hey brother! If you have to say to rediscover. Trumpets var det. Trumpets. Riktig, folkens, det var Trumpets, og det er en herlig sang. Ok, den tør Ormskilsene. Så jeg tror det 1000 på deg så sykt. Hvem var det? Jeg vet ikke. En gutt. Løp og skammer. I morgen. Ouch!